Lukas 23:23. Det er det siste som jeg får gjøre i kveld. 23:23. And they were instant with loud voices, requiring that he might be crucified. And the voices of them and of the chief priests prevailed. Them and of the chief priests. Dal. Hva sier Lort ikke Dal? Men de strongte av i høren råpen og kravde at han skulle være krossfester. De strongte av i høren råpen. Ikke de og høvesprestene. De. Og han vil omåre allan setningen. Stensles det samme. Lort ikke Victor. Men de strongte av i høren råpen og kravde. De. Bare de. Nu får vi til en avlutende bøybel. Heter en bøybel. Heter en bøybel, dette her. Heter sataniska perversioner. 2 satanisk lorst. Ur Alexander. Hadde teksteren til Vestkott og Horst. 2 menn som avnokta av jomfruføyngsna. 2 menn som i 20 år skriva av 1800 søyer søyna mittlen og i breva samskifte og nevnte Jesu navn nudgeferer. Kvargen hei en frelsevittnesbord. Kvargen kunne si at han var frelstur. Og tar søyer stilla av tilbyan av jomfru Mario ved Jesus tilbyan. Tar høytningar. Tar snikka og tan griska teksten til ur Alexandria og endurluka av han og gav han ut atter at han har 18 alder og 1841. Og ta skifte tåtje skinnara fra til antiokiska, bysantiska skinnaren i til den alexandriska. Hatt har vi funnet det av. Jeg vet ikke det. Lukas som jeg vet ikke fanen sjølvan. Lukas så visst som prestane sier, vi er av nokta djevelen og atla gjerninger hans. Lukas visst sier, jeg er av nokta bøybna Sjadal og Victor. Lukas som fanen sjølvan. Vi ikke suttja der. Det er satans bøyblir. Ja. 23, ja. Den gamla danska. Men de trengte på med stort skrik og begjærede at han skulle korsfestes, og deres og de upperste presters skrik fikk overhånd. Deres og de upperste presters. Det er sånn det enden av versen som her i måneden og råp torra var vi ivelutan, sier Dahl. Ikke råp torra og høvesprestene. Victor. Og råp torra var vi ivelutan. Det gav det ikke, slett ikke. Jeg tåler ikke at her. Jeg blastemte ikke at her. Altså, jeg tåler det slett ikke. Når det nekka som fer mot blåa kauka, så det perversjon av Guds ord. Det nekka av gjørende som jeg elsker, så det Bibelen. Måre med sjálvan. Så den helten av versen i Luthers av Bibel, und der hohen Priester Geschrei nahm überhand. Torra og høvesprestene råp hei iverhånd. Torra og høvesprestene. Føroyskt King James. Og røddene tja tøymon og tja fremst og prestenen hadde iverhånd. Legg merke til at Luther og gamla danska sier
høvespresten. Det bare ein høvesprestor. Men så det nekver fremste prestar. Det var kanskje 34 fremster. Her var det flere 100 prestar i tempelen. Jeg vet ikke hvordan nekver. Men 20-34 fremster. Lukas i hakste rang. Men så var ein høvesprestor. Hadde jeg ikke rett til første prenting. Jeg sa ikke at her. Jeg var blind av det her. Første prenting har jeg ikke at det er rett. Det her stender i første prenting, og rødder tarra og høvesprestene. Det bare ikke til. Ikke til. Men her stender ikke their voices and of the high priests. There's only one high priest. Men her stender and the voices of them and of the chief priests. Det noe annet. Sørst du? Jeg vil rettlise Nye Testamentet skjeifer at rett til ærebrending. Og røddene er til tøymon og til fremstå presten hadde du iverva. Prevailed. Hva er mest to prevail? Anker ville sagt sigra. Men hikk hva Luther sier? Nam überhand. Hadde du nam a nema a teka. Nam überhand. Hadde du iverva. Nam überhand. Prevailed. Det akkurat det samme. Tutningen ute. Og det som stender i Føroyskt King James. Hadde du iverva. Akkurat det samme. Spyr hvem du vilt. Tukslærere, føreslærere, engstlærere. Ankran frauskaper ankran som rettleser årabøker. Det er lukka mykje hva han sier. Det er veit hva å jeg har rett. Så er det som er veit å jeg har rett. Og det er rett. Han har ikke snakket om. Snakket om det en gang. Jeg forteller ikke når Føroyskt King James er rett. Og de skuiter av det. De skuiter av tikkun. Det er kavrotna pakk. Spiller jeg av tikkun.